Jeg synes det er kjempeviktig at FN jobber for å få en mer fredelig verden. Fordi FN er den største plattformen for internasjonalt samarbeid. Og man trenger samarbeid for å løse problemer. Så derfor trenger man FN. FN jobber jo med å forebygge konflikter. Og når det først har blitt konflikter, så hjelper de de landene som er i nød og trenger det, med for eksempel humanitær hjelp. FN har jo mange organisasjoner rundt om i verden som handler om... som jobber med likestilling, demokrati, barnas rettigheter og miljø. FN ble til for å sikre fred i verden. Likevel er det kriger og konflikter. Og de siste årene har det blitt flere. Hva gjør FN for at verden skal bli fredeligere? Noe av det viktigste med FN er at det er en møteplass. Nesten alle land i verden er medlemmer. Slik kan land snakke sammen når de er uenige. Hvordan foregår egentlig det? Det vet utenriksminister Espen Barth Eide. Han er med å representere Norge i FN. Nå har det nettopp vært generalforsamling, som det heter i FN. Det betyr at alle verdens land faktisk kommer sammen og møtes. Og da snakker man om alle verdens problemer i store møter og små møter, og forsøker å finne løsninger på stort og smått, fordi FN driver med veldig mange ting. FNs mektigste samling heter Sikkerhetsrådet. De har hovedansvaret for å bevare fred i verden. Når en krig eller konflikt har brutt ut i et land, kan de bestemme om FN skal gå militært inn for å skape fred. Her ser vi FN-soldater på jobb i Libanon. Sammen med andre FN-ansatte skal de beskytte de som bor der det er konflikt. Det gjør de ved å hindre parter som tidligere har vært i krig i å bruke våpen mot hverandre igjen. I tillegg hjelper de partene til å samarbeide bedre og setter i gang tiltak som skal bidra til fred. FNs avdeling for politiske spørsmål har mye kunnskap og oversikt over hva som foregår i alle verdens land og om hvordan konflikter kan løses. De gir råd til land og parter i konflikt. Hvis det trengs penger til å skape fred, har FN et pengefond, et fredsbyggingsfond. Pengene her kommer fra medlemsland, blant annet Norge. Når det trengs penger til aktiviteter som kan bidra til fred, bevilger FN penger herfra. Her ser du FN-arbeidere dele ut mat nord i Gaza. Krig skaper alltid nød, og går alltid mest utover barn. Derfor har FNs barnefond og verdens matvareprogram spesielt fokus på barna. FN-organisasjonen Verdens helseorganisasjon bidrar til å lindre helseutfordringer. Da det brøt ut polioepidemi i krigsherjede Gaza, trådte de til. De sendte over 1,26 millioner doser av vaksinen til Gaza og vaksinerte titusenvis av barn på få dager. Noe av det aller viktigste FN gjør er å lage regler verdens land må følge. Gjennom FN blir medlemslandene enige om hvilke som skal gjelde. De som gjelder krig heter krigens folkerett. Disse sier hva de som er involvert i krig har lov og ikke lov å gjøre. Like viktig er menneskerettighetene. De sier hva hvert enkelt menneske har rett til og krav på. De fleste land lever i fred. De aller fleste land er fredelige. De aller fleste land klarer å samarbeide med hverandre. Med grunnlag i de reglene vi har laget i den klubben som heter FN, som alle land er med i. Så det er mye mer fred enn krig i verden. Verden er et mye bedre sted enn verden hadde vært uten FN. Men det er heller ikke slik at verden er blitt et perfekt sted, og det er det lenge til at det blir. Men jeg er helt overbevist om at vi lever tryggere og bedre liv på kloden fordi vi har FN enn om vi ikke hadde FN.